Loppisen er i gang, det er vel 5 minutter siden åpning. Jonny, hvilke inntrykk har vi så langt? Ja, vi har jo nydelig vær. Og så lovte jeg skulle ete hatten min hvis det ikke var 100 mennesker som stod utom her på åpningen. Det var over 100 mennesker, og det er full rulle, og handel går. Og vi får inn masse midler til huset her nå. Så her